formiddag, og aldri har så mange husdyr brent inne på en gang her i landet. Da brannen brøt ut, var det rundt 600 kyr i de to fjøsene på Fritzøe jordbruk, som er blant de største og mest moderne gardsbrukene her i landet. Larvik brannvesen ble varslet ved 11:30 om at det brann i en av låvene på Storgarden. NTB melder at brannen tok til i noen halmballer som lå inntil låveveggen. Elden spredde seg raskt til taket og videre til en annen låve. Det ble gjort forsøk på å berge ut kyrene fra flammene, men det lykkes bare å få ut 120 dyr. Disse blir trolig likevel slaktet ned fordi de har tatt skade av brannen. Brannen i Larvik ødela en toppmoderne bygning for mjølkeproduksjon, en eldre driftsbygning, et potetlager og to siloer, i tillegg til at bortimot 500 dyr strøk med. Årsaken til brannen på Fritzøe jordbruk, der altså verdier for rundt 20 millioner kroner gikk tapt, er ennå ikke slått fast, men sjøltenning blir ikke utelukket som årsak. I en storbrann ved Fritzøe jordbruk ved Larvik brant nær 500 kyr inne i dag. Disse bildene er tatt av en amatørfotograf. Gården er en av landets største og mest moderne. Det antas at verdier for mellom 20 og 30 millioner kroner gikk tapt ved brannen, som startet i formiddag da halm utenfor låven ble antent, og brannen spredte seg raskt.
bygget der, Bore? Hva? Hvor er det bygget der, Bore?